disse rene kunstprosjektene som kanskje vi først og fremst har initiert, og det handler blant annet om de kulturforsjonene som vi har hatt der, som vi kanskje har gjort. På den arenaen vi hadde før, lenger bort, så hadde vi en del store events utendørs. Vi startet, jeg tror vi har blitt neste opp litt sånn, men jeg tror det har liksom vært annet hvert år. Nå har vi hatt litt oppå på grunn av flyttingen hit. Men det var ganske store arrangement som vi hadde ute, men der borte så ble det da etter hvert for liten plass på grunn av utbyggingen av boligområdet og sånt, så det var jo en av grunnene til at vi flyttet hit. Vi har brukt veldig mye energi på å flytte, og vi har jo denne ideen om vi skal klare å skape enda større events enn det vi har klart her hittil. Vi har fått et mye større storkhus, så vi kan gjøre mye inne, men ikke så mye ute enda. Men det en fin utfordring, her har vi en stor arena. Vi har også Spikerfabrikken og Fotofagskolen som vi har en del samarbeid med, som har mye, veldig mye muligheter. Det har jeg sikkert også hørt om Trondheim Kunsthall. Det jo en liten arena lenger bak her som har vært en av de kontemporære arenaene for Kunsthall før dette kunsthallprosjektet der oppe går. Ganske stor arena. Så kanskje Ivar Koting villig til å gjøre noe med. Vi drar litt rundt omkring og arrangerer våre mer interne workshops for å styrke fellesskapet i atelier. Det litt sånn fra bymarka til Italia, Stokkøya og så videre. Da drar vi et eller annet sted, og så prøver vi å finne ut av hvem vi og hva vi skal gjøre. Og så drar vi tilbake igjen og prøver å gjøre det. Men det siste vi hadde var i Italia i 2009, tror jeg. En ganske stor sak, hvor vi dro til Italia. 15 000 stykker herfra, så traff vi italienske kunstnere og arkitekter, og så laget vi en stor workshop sammen, holdt på 4-5 dager, og så laget vi en stor fest for hele byen etterpå. Og det var knall. Det var sykeheldig med å være. Den dagen vi dro igjen, som ikke ble regnet, det var først på november, det var skitkalt, men hele den perioden vi holdt på var fint. Trondheim Open, det kjenner dere sikkert til, det jo det er jo viktige ting i forhold til Trondheim Åpen som kommer herfra fra huset, det må vi beskjedent eller ubeskjedent si. Vi aktive i Trondheim Åpen. Så nevnte jeg at noe av det mest spennende som flere her på huset, det det tverrfaglige. Det handler både om hva slags verdier vi får av å være her, men det handler også om den andre linken som handler om kultur og næring. At vi klarer faktisk her å initiere prosjekter, inkludert kunst, som genererer noe tilbake slik at vi kan leve av det vi gjør. Slik at vi også kan fortsette å være her og betale oss hver år. Og når vi liksom nøster opp fra år til år, så prøver vi å finne hva det egentlig vi gjorde i fjor da. Og det her Kjersti har liksom spurt, hva det egentlig vi gjorde? Hva det som definerte prosjekter? Hva det som definerte næringsmoduler som vi kan liksom visualisere? Men i tillegg til det, så er det alt det der som flyter rundt, som noe vet vi ikke hva er penger i, noe vet vi ikke hva er opplevelser i. Og denne herlige blandingen er noe av det vi kaller for at vi er Ildsvika-metoden, at vi, det er noe som skjer, det er noe magisk som skjer, som vi ikke kan putte fingeren på og definere. Og det er en magi som vi har lyst til å finne ut av, men hvis det skulle åpne, så er det en magi som vi ikke vil ha en løsning på, for da kanskje forsvinner. Den dobbeltheten i den der dynamikken her i huset, det noe av grunnen til at jeg her. Og da oppstår det en helt tverrfaglig ting. Ragnhild som står der oppe er en av sammen med Britt i Haugen Produktdesign. Driver for eksempel med effektbelysning i store bergrom, for eksempel parkeringshus, hvor da kunsten kommer inn i ganske store prosjekter. Og da kommer vi inn på NTNU og SINTEF for forsknings- og FoU-terminologi, som jo en del av det vi holder med. Jeg tok med dette fordi det handler om et kulturhus, og det handler også om at når vi lager kulturhus, så handler det mye om kunst. Men Jan Støring, arkitekter, er inne, han var da en av vinnerne av denne konkurransen om kulturhuset på Stjørdal. Og det klart at noe vi skal også se ellers i forhold til arkitektur, så trykker hun også på utsmykkingsknappen og interiørknappen, og da vi ganske komplette her i huset. Britt og en annen produktdesigner, huset Kristin Wigum, de har laget et prosjekt som heter Art Terminology. Du kan selvfølgelig fortelle litt om det selv, men det handler vel antagelig om modulerte
mobile kulturhotell. Ja. Det blir ikke akkurat der dere ser for den som bor i byen, men det var en tanke for 5 år siden. Sånn tenkte vi da, men det ikke så langt unna der. Dette et prosjekt som har pågått en stund, og som det mange aktører inn og støtter. Spennende prosjekt. Styremøtene har jeg inntrykk av foregår her. Så har vi tatt med Sparebankens nye hovedkontor i Trondheim, for her i Norge, så det jo Agraf som den store saken her. Pluss at her det også en arena med hvor det en del kunst, og dere har vel en del en utsmykkingskonsulenttjenester på bygget. Jeg tror jeg husker. Jeg var også faktisk inne så vidt og kom inn en ord om dette. Det jeg tok med også dette, for det noe jeg gjorde i forbindelse med på NTNU. Vi trykker på Busak Media eksternt, og Busak Media jobber veldig mye med nett. Vi hadde et prosjekt oppe i kulturmønstring for ungdom oppe i Meldalen her for et år siden, hvor Pekka Stokke Busak kan true med at han bare skulle sette opp alt produksjonslyset, alle projektene ferdig på det store industrianlegget for Meldalen. Nå skulle han sitte i Trondheim via internett og styre hele produksjonen og hele belysningen. Og det var, jeg synes jeg var ganske dristig. Jeg vet ikke hva som skjedde, men det synes han var en lett match og en utfordring. Det vet jeg ikke. Jeg tror ikke det. Men altså det var hans store visjon og utfordring, men til slutt så ble det jo komprimert fordi det handlet litt om penger og organisasjon og sånt, men kanskje du vet noe om det, Egil? Eller du... Nei, jeg vet ikke. Det ca. 1 år siden. Så Busak kan Pekka Stokke, det en mann som ikke jobber her ute, men han en del av mange som har kontakt med. Han en stor kapasitet med digitale medier og produksjon og lys. Synlig design, fotograferer, bruker dette studiet her, og det handler også om å fotografere andre kulturarenaer. Her er Avan Bagen som har fått besøk og skal ha lage katalog. Utsmykking driver vi mye med. Mange av oss driver med utsmykking, for dette grenseoverskridende kompetanseområder. Her det litt Julius og Sunli og Agraf sammen, som har vært to prosjekter, Molde og Bodø, som vi har visualisert her. Så har jeg tatt med interiørdesign og kunst, fordi at vi har her et stort interiørdesignmiljø, interiørarkitektmiljø. Som selvfølgelig har ansvar for utsmykking i en del lokaler. Dere får si hvis jeg sier noe gærent om det, men det en ny stor ressurs som vi har fått inn i atelieret. Det er veldig ordentlig. Så fikk vi plutselig her et scenografisk prosjekt. Lite peng, men jævlig artig. Mange sammen for å bygge scenografi, og her kommer da også denne digitale delen som jeg snakket litt om. Med at vi nå kan faktisk styre en del scenografi projektsjonsmessig, kanskje via nett. Sånne ting som 62-63 vil være et slags medel for oss for å begynne å knytte en del kompetanse og kontakt fra. Det kunne vi ikke gjøre her, det var det veldig materielt og veldig lite digitalt. Det var stort sett plastikruller og industriplast og jordbruksplast som ble ut. Mye arbeid og lite peng, men jævlig artig. Så har vi en del musiker på huset, og denne musikken gjør jo også noe med oss. Vi har Sonja her som driver med ekstern gruppe med jazzmusikk på høyt nivå, men vi har også husband, og vi har en del andre litt udefinerte aktører på den fronten. Så det skjer mye.